Trenger du et kombinert kjølig frysskap som kan tilpasses dine individuelle behov, da det en god idé å se på dette. Dette skapet har en Twin Cooling Plus-system, som to separate kjøleluftsystemer. Fordelen med dette at man sikrer den korrekte temperaturen og luftfuktigheten i både kjøleskap og fryser. Det gir ganske god mening at et skap med to forskjellige funksjoner også har to forskjellige systemer. Kjøledelen og frysedelen stiller nemlig to helt forskjellige krav, og de oppfylles best med to separate systemer. Som en bonus så vil luften fra kjøleskapet ikke ende opp i det du oppbevarer i fryseren og omvendt. Modellen gir faktisk også mulighet for å skifte zonen fra fryser til kjøleskap i fire forskjellige temperaturnivåer. 2 grader, minus 1 grad, minus 5 grader eller frys. Da kan du bruke frysedelen til akkurat det som du har behov for. De gjør det enda mer fleksibelt for deg. Skapet har en antifrostfunksjon som betyr at skapet avrimes helt automatisk. Det gjør hverdagen din enda lettere fordi du ikke behøver å gjøre det selv. Skapet klarer det helt selv. Med Wifi Ready kan du innstille temperatur og styre de forskjellige innstillingene uansett hvor du befinner deg. Modellen har en digital inverterkompressor, hvilket gir mindre slitasje på skapet og samtidig også mindre støy. Easy Slide-hyllen i skapet en hylle som opphengt på rulleskinner, som kan skubbes inn slik at det lettere å komme inn i den bakste delen av kjøleskapet. Eller du kan skape plass til å stable ting. Det gir deg enda mer fleksibilitet. Hvis det noe du usikker på, så sitter vi klare ved telefonen for å hjelpe deg.